make it to him. Hallo folkens, Erling her, og yes, da kjører vi i gang med en kommentar igjen. Skal vi se, det som skjer nå, det er at jeg har da enda ikke fiksa Turtle Beach X11 headsetet mitt, så jeg får da låne Turtle Beach PX21 av William. William er liksom sponsoren min. Han gir meg alt jeg trenger. Det er jo... Det er jo bra, det. Og så har jeg levert BO2 igjen, så... det blir ikke noe mer videoer fra det med det første. Jo, det blir det forresten. Skal vi se her. Jeg har... Jeg har ett gameplay til fra BO2 som jeg har kalt bra gameplay, så vi får se om det blir noe bra gameplay da. Jeg tror det her er et gungame på Hijacked, ser ut som det er det, ja. Og scoren skulle bli 72. Det blir ikke så veldig lang commentary da, men uansett, litt update-video da. Og så har vi ringt til Komplett og spurt, liksom, når kommer PC-en? Fordi nå har det gått over en uke, jeg bestilte den for 10 dager siden. Så, de sa at det hadde vært forsinkelser og sånn, så de bygde, eller de holdt på med PC-en som var bestilt 16. januar nå, og jeg bestilte 18. Så i morgen eller noe så begynner de vel med min. Så ja, det kommer. Og så vil jeg... Åh, hva var det jeg skulle si? Nei, nå kokte det bort i kålen her. Ja, jeg kan jo si det. Gratulerer med dagen, Sindre. Eller Iver, så det. Du er nå 16 år, og det er vel fint. Så du får ha en fin mandagskveld videre. Og så gleder jeg meg til å se flere kommentarer fra deg. Jepp. Hva var det jeg skulle si? Jeg har en del klipp. BF3-klipp nå. Så jeg vet ikke om jeg skal begynne å redigere den før jeg får ny PC-en, for det er ganske laggy på den PC-en her også. For dere som Vegas-fans, så er det jo sånn at du kan velge kvalitet når du ser på videoen da, på sånn Vegas. Og det lagger faktisk på min når jeg har på draft på quarter, som er liksom det laveste du kan ha da. I hvert fall når jeg recorder lydklipp. Ja. Og så... jo, det var det jeg skulle si. Hvis jeg får 100 subscribers før 1. februar, så kommer det sett opp video. Og ja, tusen takk for 96 abonnenter. Jeg setter stor pris på det, men... ja, takk for all positiv feedback, men nå ser det ut som klippet begynner å avta her, så vi runder av her, folkens, så snakkes vi senere, oh yeah. Confirmed. Hostiles have